En lett trening og mye humør var stikkord for Suhala Vatulaevs formiddagsøkt i dag, etter gårsdagens seier over Sibir. Jeg synes det var en bra første sluttspillskamp. Vi kommer til mye avslutninger, og som jeg sa i går, så klarer vi å holde oss disiplinerte, spesielt de første to periodene, og mister ikke så mye pucker som vi har gjort tidligere. Med første seier i boks i best av syv-serien er man optimister foran fortsettelsen. Thoresen mener alt er i Salavat Ulives egne hender. Jeg tror hinderne ligger i oss selv, rett og slett. Vi har slitet både i fjor og i år med å takle nederlag, og det kommer til å komme i løpet av sluttspillet i år også. Om vi ikke klarer å takle nederlag, så kommer vi til å ryke før eller siden. Men klarer vi å håndtere det på en bedre måte enn hva vi gjorde i fjor, så kommer vi til å kunne gå hele veien. Selv har han en meget viktig rolle som må innfris dersom laget skal oppnå suksess. Alle spillere er viktig i et sluttspill, men det er veldig viktig at de beste spillene kliver frem og er like bra som de har vært til grunnserien. Til eksempel Thoresen og Radulov, som har gjort veldig mye poeng. Så det er viktig. Men poengjaget fra grunnserien er glemt. Nå er det laget som gjelder for Patrick Thoresen. Det er klart at et sluttspill så er det ikke like mye fokus på personlige fremganger enn hva det kanskje er i en grunnserie. Så for meg så er det viktigste at laget vinner. Men det er klart noen må score mål og produsere poeng fremover, så det er klart hvis de er en av dem, så hadde det vært veldig moro.